Hei alle sammen, det er meg, Patrokus uke 12. Nå skal vi se på noe. Er ikke den TV-en fin? Den er min. Ja, det er det. Jeg tror snille kaniner. Ja da, jeg kommer. Jeg vil ha en fiskepinne. Ja vel, da fem. Ja! Åh, det der var bra! Denne videoen kommer rett fra min iPad.